Leser. Mannen leser. Mannen. Leser. Meny 1. Jeg leser. Jeg leser. Maler du? Maler. Maler hun? Maler hun. Jeg maler. Jeg maler. Svømmer du? Svømmer. Nei, aldri. Nei, aldri. Nei, jeg. Nei. Jeg svø. Aldri. Er han her ofte? Er han her ofte? Ofte. Svømmer du opp? Svømmer. Varm. Hun. Hun. Kanskje. Kanskje. Hun. Aldri. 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 Varm. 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 Han. Han. Nei. Jeg. Svømmer. Aldri. Hun. Leser. Aldri.